Hvis det å legge kan være dyrt, men da kan boomlister være det du trenger. Men var det verdt pengene? Følg med videre. Så starter vi med boomlisterne har to typer høytalere. Bass og vanlige høytalere som stikker utover. Bass går ut på siden. De har jo to forskjellige kontrollere for seg selv, som gjør at de kan styre bass og volymet opp og ned, alt så det passer. Det er mellom CD-spilleren, og under CD-spilleren så finner du en dokumentasjon til iPhone 4 og nedover, rett og slett. Nei, 4S og nedover, faktisk. Skal du ha en iPhone 5 og nyere, så må du ha en sånn liten adapter, så det koster et par hundre kroner, men det fungerer. Bak så er det en antenne, så du kan dra ut og inn for å få radio inn. Bra for dere som liker å se på radio. Hogra på radio. Det følger også med en fjernkontroll, så gjør at du kan styre opp ned på volymet, lage, stille en vekkingklokke til å bruke en eller annen lydenhet, som iPhone 5, eller noe iPhone, eller oppover, eller CD, eller et eller annet USB, inngangen, så det også finnes. Lydkvaliteten er jo ganske bra til å ha den prisen der. I og med at du både har dokumentasjon og en USB-tilgang, så har du muligheten til å lade to ting hver gang. Så det er fantastisk bra. Det er pluss. Det er jo det gode og dårlige sider med den, egentlig. Det gode er at du kan dra den rundt på... Dra den med deg rundt omkring hvis du trenger det. Går på batterier eller strømkabel, så du kan dra den med på stranden eller dra den som mange du er med på. Eller så kan du dra med rundt fester eller kun ønske å ta den med deg, men den dårlige nyheten er at du kan ta PC-en din og plugge den inn i boomlesteren og så forventet få lyd ut derifra. Men du kan koble headsetet, så nice. Så ja, men alt i alt så er det et bra kjøp til verdt pengene. Når jeg kjøpte den så kostet den 1500. Jeg er litt usikker på hva den koster nå, men ja. Det er verdt pengene for uansett. Takk for at du kom inn og reviewen på JVC's boomlester. Ikke noen trykk lik. Og abonner for mer reviews.